Farmasigigant kan ha funnet medisin mot korona. Norske helsemyndigheter kaller den lovende. Politiet I Oslo har pågrepet 8 ungdommer mistenkt for å ha ranet andre barn og unge. Nå straks det fredagsbønn igjen for første gang etter at restriksjonene ble tatt bort. Vi skal også straks direkte til en moské I Oslo. Velkommen, jeg heter Ida Creed. Først, farmasiselskapet Merck mener de kan ha funnet en medisin som halverer risikoen for alvorlig sykdom etter smitte av koronaviruset. Og dersom denne medisinen blir godkjent, så vil det være den første antivirale koronamedisinen som blir gitt I form av tabletter. Medisinen utviklet av forskere ved Emory University I Atlanta I USA og blir gitt som 4 piller 2 ganger om dagen I 5 dager. Og vi har med oss kollega Halvard Sandberg. Hvor lovende dette? Dette et skikkelig gjennombrudd. Hvis denne studien blir da verifisert av andre studier, det betyr at det, okay, vi tar og sjekker det med noen andre pasienter et annet sted, og noen andre forskere gjør det, og du får samme resultatet, så dette det største sånn medisinske gjennombruddet I denne pandemien, bortsett fra vaksinene. Altså en medisin som halverer risikoen for alvorlig sykdom, altså sykehusinnleggelse, det rett og slett nært et mirakel. Et virkelig, virkelig viktig verktøy. Hvis denne medisinen virker så godt, Halvard, hva vil det innebære for helsevesenet rundt omkring I verden? Det vil innebære det at med en viss antall smitte, et gitt antall smittede I samfunnet, så får de halvparten av sykehusbelastningen. Og det jo presset mot sykehusene som har vært det store I denne pandemien. Det du må virkelig holde smitten ned, slik at sykehusene ikke kollapser. Hvis du tar vekk halvparten av det trykket, da har du mye større spillerom. Pluss det, menneskene, det forhindrer jo mye, mye lidelse og død blant mennesker. Men hva det som gjør denne medisinen bedre enn andre som brukes I dag, som for eksempel remdesivir, som vi jo har hørt en del om? Vi har hørt mye om remdesivir, men remdesivir har bare en meget beskjeden effekt, og det har vært usikkert om det har en effekt I det hele tatt. Og slik at dette den første av egentlig en hel serie med medisiner som nå under utprøving, som da skal ta tak I viruset I kroppen og gjøre det at det rett og slett ikke kan gjøre ugang. Det annerledes enn fra andre medisiner som skal dempe symptomene. Vi har noen steroider som demper symptomene, men denne går rett på viruset og sørger for at det ikke kan gjøre ugang. Ser det ut til at denne medisinen som høres lovende ut faktisk kommer I bruk? Jeg har snakket med selskapet som ansvarlig for denne medisinen nå nettopp, og de sier at de så raskt som mulig søker godkjennelse I flest mulig markeder. Altså at flest mulig mennesker skal få tilgang til den først I USA, og så til andre markeder. Og hvis disse resultatene holder, og det en robust studie, det det, de ekspertene jeg snakket med I dag sier at dette ser veldig bra ut, og hvis dette holder over tid, så har man da fått et skikkelig godt verktøy, og det kan relativt raskt komme ut I markedet. Takk, Halvard Sandberg. Det som ikke så gode nyheter at det oppdaget 14 tilfeller av en mutasjon av delta-varianten som ny I Norge, det opplyser Folkehelseinstituttet. Den nye mutasjonen skal ha økt evne til å smitte personer som til nå har vært immune mot koronaviruset, ifølge Folkehelseinstituttet. Flesteparten av tilfellene fra Møre og Romsdal, og kommunen der jobber med å få oversikt. Det jo det vi jobbet med å finne ut. Det som faktum jo at vi har påvist en ny mutasjon I et utbrudd som vi hadde her I kommunen. Og så har vi også hatt et nytt utbrudd som ser ut som vi har kontroll på nå. Som vi da har I samarbeid med FHI undersøkt nå om det var den samme mutasjonen som var bakgrunnen for det utbruddet. Nå snakkes det om mutasjoner, og det kan være vanskelig å få med seg alt hva det handler om, men det farligere for folk å bli smittet av denne mutasjonen enn av et vanlig koronavirus? Det jo det vi ikke vet, og det jo det som det uforutsigbare med det viruset. Og
Litt av bakgrunnen for at vi ba om at det her viruset ble undersøkt litt nærmere, var jo at vi så at de som ble smittet både var hel- eller fullvaksinert og også ble ganske syk. Vi oppdaget virus med en mutasjon i et sted som heter 484 i viruset, og det stedet kan mutasjoner ha betydning for endringer i virusets egenskaper når det gjelder for eksempel evne til å unnslippe immunitet. Så det er jo et område hvor vi følger nøye med, det er på dette spike-proteinet som vi også tidligere har sagt at vi følger ekstra nøye med på. Men vet dere nå om denne mutasjonen da kan gjøre at viruset i større grad unnslipper vaksinene, for eksempel? Altså, det er indikasjoner på at viruset kan i noen grad unnslippe immunitet ut fra studier gjort på laboratoriet, men vi har ikke noe erfaring med eller noen studier som viser hvordan det oppfører seg reelt sett i pasienter. Så dette er indikasjoner fra labstudier. Politiet i Oslo har pågrepet 8 ungdommer mistenkt for ran. Det skjer etter at minst 10 barn og unge ble utsatt for ran i løpet av en helg i september. De fleste av de pågrepne er barn mellom 15 og 18 år, skriver Oslo-politiet i en pressemelding. De pågrepne har vært inne til avhør. Flere miljøvernorganisasjoner samlet seg i dag for å demonstrere utenfor Stortinget. De protesterer mot klimapolitikken til Arbeiderpartiet og Senterpartiet, som jo sitter i regjeringsforhandlinger. Vi mener at Ap og Sp de må starte og kutte minst 55% av Norges utslipp innen 2030. Men man må også tenke mer langsiktig. Klimakrisen er global. Vi må stanse leiting av norsk olje. Vi må gjøre det nå for å hindre utslippene som vil skje andre steder mange ti år frem i tid. Vi må også ta vare på naturen. Vi må redde Førdefjorden og Repparfjorden. Og vi må gjøre noe med vekst i flytrafikk for eksempel og stanse tredjerullebane på Gardermoen-prosjektet. Jonas Gahr Støre drar tilbake til Hurdal mot slutten av helgen for å fortsette regjeringsforhandlingene. I dag fikk Støre diskutert situasjonen med Arbeiderpartiets nye stortingsgruppe. Vi har hatt gruppemøte nå, det er en veldig fin gjeng. Det er veldig flott å se de nye. Man skal alltid ta godt vare på det de har med av nye blikk på båten, måten vi jobber på. Er et godt lag, så vi har hatt en veldig god start. Du skal ikke bare lede disse, men du skal jo også lede en gjeng som også består av Senterpartiet. Hvordan går det med samtalene nå? Har du tatt helt fri, eller? Nei, det pågår som bare det. Men vi som er på Stortinget, vi er jo her. Men det jobbes godt i alle ledd. Jobber dere med konkrete saker og prøver å avgrense? Kan du si noe mer om hva dere gjør? Nei, vi jobber med å få en god regjeringsplattform. Og da er vi gjennom alle områder, og vi skriver tekster og samler oss om det som skal bli en god plattform. Er det mange viktige ting dere er ferdige med allerede? Det begynner å komme seg, men vi bruker tiden godt da. Det gjelder å være grundig. Gå dit på mandag? Ja, inn mot utgangen av helgen skal jeg tilbake, ja. Olje- og energiminister Tina Bru besøker Brussel i dag for å delta på den 5. energikonferansen mellom Norge og EU. Og der møtte hun EU-kommissæren for klima og energi. De skal diskutere klimasamarbeid. Well, this was our 5th high level energy dialogue with Norway. And Norway is our strategic partner to achieve climate transition and energy transition. And in this regard We covered several topics, starting from renewables and offshore wind, discussed also the future of hydrogen market here in European Union, and of course new innovative solutions. One of them is CCUS, where Norway is piloting, and we are monitoring with interest how this Longship project is proceeding. Det hun insisterer på er jo egentlig det som resten av verden nå, inkludert Norge, også insisterer på, at når vi kommer til 2050 så skal vi være et lavutslippssamfunn. Vi skal være klimaneutrale. Det er selvfølgelig viktig her i Europa, og da må man redusere bruken av fossil energi. Men hun er jo også tydelig på at dette er jo en overgangsfase. Dette er en transformasjon av hele systemet vårt. Og foreløpig så er fortsatt mange europeiske land og verden avhengig av blant annet naturgass. Og vi diskuterte også blant annet hvordan det bidrar til å kutte utslipp i en del land som faser ut kullbruk og går over til naturgass. Men alle vet jo at vi må redusere bruken av fossil energi frem mot 2050. Det er vi helt nødt til hvis vi skal klare å nå klimamålene våre.
Presidenten i Sør-Korea, Moon Jae-in, viste i dag frem sine militære styrker under en seremoni, men han sier han ønsker varig fred. Ulike militære øvelser ble vist frem på en seremoni under Forsvarets dag i Sør-Korea. Presidenten sier han vil strebe etter å oppnå varig fred. Men fremvisningen av Sør-Koreas militære skjer bare dager etter at det ble avfyrt en rakett fra Nord-Korea. Sør-Koreas nasjonale sikkerhetsråd uttrykker bekymring over oppskytningen fra nabolandet, men Sør-Koreas president nevnte ingenting om oppskytningene i dagens seremoni. Tidligere denne uka uttrykte Nord-Koreas leder Kim Jong-un sin villighet til å gjenopprette kommunikasjonstelefoner med Sør-Korea de kommende dagene for å fremme fred på den koreanske halvøya. Likevel har de altså gjennomført flere rakettester den siste tida. Sør-Koreas president har ytret ønske om en slutterklæring på Koreakrigen, som rent formelt aldri har tatt slutt. Men i dag kunne han gi tydelig beskjed om at regjeringen og militæret vil reagere strengt på enhver handling som truer folks liv og sikkerhet. Reporter her var Anna Ruth Tørresen. Nå straks om noen få minutter er det fredagsbønn igjen for første gang etter at restriksjonene ble tatt bort i Norge. Og reporter Johanna Hauge, er det mange som gleder seg til en restriksjonsfri dag i moskeen på Grønland i Oslo, der du er? Her i moskeen World Islamic Mission på Grønland i Oslo er det snart klart for fredagsbønn. Dette er den første fredagsbønnen siden før pandemien, der det er mulighet for å både klemme og håndhilse, noe som er veldig vanlig under fredagsbønnen. Og Yasir, du er styremedlem her i moskeen. Hvilke forventninger er det du har til fredagsbønnen i dag? Jeg forventer at folk viser det samme glede, samme entusiasme som man viste før pandemien traff, hvor man går ut og klemmer hverandre, håndhilser. Men samtidig har forståelse for at folk er litt forsiktige i starten. Dette er jo bare en uke siden hvor vi var gjenåpnet Norge, og at moskeen igjen er gjenåpnet for full aktivitet igjen. Så litt forsiktig i starten regner vi med. Og hvordan er det å endelig kunne be i fellesskap med andre uten restriksjoner? Du, det er stor glede. Folk har lengtet etter denne muligheten lenge. Selv under pandemien har det vært veldig mange klager fra våre medlemmer som ønsker å komme og be. Men nå kan vi endelig si at nå kan du hjertelig velkommen og be og være sammen med dine venner og ta ut aktuelle spørsmål og problemstillingene. Og ikke minst de prosjektene som har stoppet opp under pandemien, som igjen kan gjenstartes. Har du planer om å holde avstand her i dag? Jeg er fullvaksinert, så jeg stoler på helseminister at nå kan vi klemme. Så når vår avtroppende helseminister og statsminister har klemt hverandre, så tror jeg vi også kan kanskje gjøre det. Takk til deg, Yasir. God fredag. Bønnen her i moskeen, den vil vare frem til klokka 4:15. Takk til dere på Grønland. Og her er værvarslet. Lav morgensol ga en fin effekt på fjellene her i Lofoten tidlig på dagen, og så ble det en veldig fin dag mange steder, for eksempel her i Trondheim, med sol og fine høstfarger. I morgen så blir det generelt litt mer skyer i Nord-Norge enn det har vært i dag, men fortsatt kan solen vise seg en del, særlig ytterstrøk av Troms og Finnmark. Så Sør-Nordland kan solen vise seg senere på dagen, men det kan komme dråper her tidlig på dagen. I Sør-Norge i morgen så vil det være en regnbyg Vestlandet, særlig i ytterstrøk. Det går mot lettere vær østafjells, men det kan fortsatt henge litt regn igjen i grensetraktene mot Sverige. Og i Trøndelag og i Møre og Romsdal stort sett oppholder seg i morgen. På søndag derimot så kommer det inn en ny runde med regn og vind sørfra over Sør-Norge. Lokalt mye nedbør da vest for Oslofjorden, særlig ned mot Sørlandet. Lite eller ingenting over Trøndelag, og i Nord-Norge så fortsetter det med oppholdsvær stort sett også på søndagen, med en kuling på de utsatte stedene. Husk at du kan følge nyhetsbildet hele døgnet på nrk.no. Vi takker for oss herfra i denne omgang.